Hei, dette Hans Morten Hansen, og bak meg ligger Stavanger konserthus, hvor det den 16. september blir premiere på det nye showet mitt, Natural Born Komiker. Der skal publikum få vite veien frem til dagen i dag, og hvorfor livet ble sånn som det ble. Dette var Idun barnehage på Hinna. Dette er fremdeles Idun, men jeg ikke sikker på om det er barnehage. Her gikk jeg i 3 dager. Der burde vært et skilt over med «La alt håp fare den som inn her treder», for på innsiden av den porten så var det totalt anarki. Dette er ungdomsminnet. Nå er vi på Røykehjørnet på Hinna ungdomsskole, hvor jeg gikk i ganske mange år. Da pleide vi alltid stå her og myse om lærerne kom, og så... Dette er ikke helt unaturlig mitt favorittsted i Stavanger, og de er der for så vidt ganske mange av. Og det som er veldig fint med Stavanger, det er at her ligger pøperne på rad og rekke bortover. Hvis du ble kastet ut fra et sted, så ble du vanligvis kastet rett inn på et annet sted. Så du ble kastet ut, men i praksis ble du også kastet inn. Kjempegreit. Stavanger konserthus, 16. september.